I believe it. Jag tror faktiskt jävligt bra squeezen. Nej, så har du ammatoppar faktiskt. Det ser ju så ut som en den var digig. Åh, oh, jeez. Åh, oh, fy fan. Sången var ödlagt. som vi fikk av lagt oss vite vekk. For det første, my shit, åh, ja. Hæ? What? Excuse me! 61. What? Jeg var bare sånn, åh, herregud, nå hadde jeg gledet at det 200 noen poeng. Og så, for det første var det shit endelig, og for det andre så var det epic pause. Akkurat som folk sånn der, å herregud, noen driver med emulator og frameskipper. Vet du hva verste er? Nei. Fikk du denne squeezen på neste siste? Ja. Ah, ja. Jeg tenkte sånn, ok, jeg er bra nok med meg, så det viktig for meg. På videoen, du burde høre siste strung-greia mi på siste aktivitet. Åh?